Ja, variert musikk, det skal den være, ellers så hadde det ikke vært åpen klasse, men det er det altså. Her er juryens kjennelse, og den forteller meg at Knut Reiersrud og Iver Kleive har vunnet. Oi, oi, oi. Dette er fælt. Ja. En forferdelig formelt herre som spiller gitar, stort sett. Men hvis jeg nå skal si noe, heldigvis er det bare musikk det dreier seg om, så jeg har ikke skrevet noen bok eller noe sånt, men hvis jeg skal si noe, så må jeg takke Erik Hillestad for å være finne på alle disse rare tingene som han gjør. Så takk til deg, og så takk til Nils Einar som sitter der, som spilte gitar. Han er en artig liten... Her. Veldig søt. Og så personlig vil jeg gjerne takke Bendik Hofseth for å ha lært meg alt han har lært meg. Så takk. Ja, jeg synes også dette var veldig hyggelig. Og jeg vil gi en takk til... domorganisten i Odense, som lot det stå i en liten skvett med gammeldansk oppå orgelgalleriet.